Og det er nå vi skal finne tak i Captain Keys. Kanskje? Mm. Jeg liker at den faktisk heter Captain Keys. Mm. Captain Keys. Captain Chuckies. Captain Keys. Å, herren her. Fondi suff. Nei, ja. Ok, greit. The enemy has captured Captain Keys. They are holding him aboard in one of the cruisers. What? Hva er det du turer med nå, Rasmus? Nei, jeg har bare prøvd å finne streamen, bare for å sjekke om det er bra, men det gjør jo du uansett så. Jeg sitter jo og følger med nesten konstant. Yeah, I know. Den er så bra som det har vært hele dagen. Det er bra nok, faktisk. Bra. Nei, så, så det vil si at det kommer faen, noen hakk innimellom, men ellers er det fint. Det er det jeg kan si. Jeg vet ikke hvordan det var med F-Zero om den hakka, men... Nei, det så bra ut. Det lille jeg så jo. Ja, ok. Jeg er ikke sikker på hvor mye den her hakka... Jeg har sett noen hakk, men jeg vet ikke hvor ofte det er. Jeg tror ikke det er så veldig ofte. Ah, men i faen da. Fuck this. I'm going down. I'm going down on you tonight, baby. What? Det kommer veldig an på hvem som hører, og hvilken dag du hører det på, men ja, sure. You got this, okay? Ja, jeg tror du kan bare ta deg en runk bak en sten, eller noe sånt. Høres ut som en plan. Skal vi skru av lyset igjen, eller det har vært litt vanskelig å se nå som det var en sånn mørk bane? Skjøp bra. Ja, ty. Sånn. Så det var sånn to av tre som bare kastet seg av her. Ja, han ville ikke mer. Dere var for god. Ja, altså. Det er jo sant, ja. MLG Pro. Se, nå går dere på tur. Det er fint. Oh, fuck. Det er ikke jeg som ser hver gang man går i tur i marka, da. Ja. Koko, koko. Koko, koko. Hørte skogens ro. Det var ikke så stor, mye rolig med skøven her, da. Nei, ass. Kiss, bror. Død. Er du død nå? Nei, det vil jeg. Jeg snakker ikke til deg. Jeg snakker til deg. Mann, du bryr deg ikke om jeg lever eller dør, du også. Jeg gikk en tur på byen og søkte alkohol. Da møtte jeg på stien en ødelagt parabol. Var det impro? Ja. Ja, men det kunne vært den bra, altså. Det var sånn, jeg sa alkohol, og så tenkte jeg, oh shit, hva rim på alkohol, hva rim på alkohol? Ødelagt parabol! Ja, det var det første jeg kom på. Hvilken kant var det det var på? Jeg må jo nesten prøve å finne sniperen, ja. Det var der bak igjen. Ja, der, ja. Det er så shit at du ikke starter med sniperen igjen, når du dør. Og den ser ut som den har flygget utenfor kanten. Hæ? Get wrecked! Probably. Det var litt sånn kraftig nedtur, egentlig. Hey, we did it! Right behind you, chief. Ja, dere som er igjen. The rest of us. The last of the rest of us. Oppfølgeren. The last of the rest of us. Oppfølgeren. Du var først the last of us, og så har du the rest of us, og så har du the last of the rest of us. Og så har du the rest of them. The rest of the last of the rest of us. What? The rest of the last of the others of the rest of them. Ja, og så har du bare the others. The others. Med undertitel fuck! Sesong 2 av Lost. Fuck! Jeg kan sa det, Rasmus, med undertitel. Med undertitel sesong 2 av Lost. Sesong 2 av Lost. Men vent da, Rasmus, jeg har ikke spawnet enda. Jeg har ikke skjedd sesong 2 av Lost, så jeg vet ikke. Nei, det er the others. Frista her nå. Ah, okay, sånn, ja. Åh, du står så perfekt plassert foran meg her nå. Jeg vet det. Jeg er bare så frista. Bare... Ja, bare... Mm. Og bare... Mm. Fuck you in the butt. Bare fuck you, big boy. Bare fuck you, big boy in the butt, boy. You're a butt boy, you like to be fucked in the butt. I fuck you, big butt, butt boy. Mother... I fuck you, ma... My mother is a big butt boy. Oh. With chopstick up your ears. Hva han sier det inne? Oi, ja. Au, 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 smerte i røva.
Nei, det er sikkert chopsticksen. Faen da, hvem er det som skyter på meg? Det er nok fare for å gjøre meg. Åh, G-trekt, sånn. Åh, oh, nå bare... Nei, det var du som skjøt på meg. Nei, nei, nei. Jo, det var det. Jeg redde deg. Det var du som skjøt på meg. Du bare vet ikke hva en redning ser ut som, så du kjente ikke igjen når du så det. Wow. This is so strong with these two people. Jeg tror kanskje du burde gå ut derfra før du dør. Oi, det var en sånn kuk der, ja. Det var en kuk der. Det fiksa ikke du kan gjøre. Åh, oh, wow. Vi snakkes. Respawn me, you big. You big boy? You big? I'm a big boy, I'm gonna respawn my brother. I fuck you, big. Up there, sweet two chopstick. Wee. Fuck you, mother. Fuck you, grandmother. She old like crazy. Ah, der, ty. Var det fælt når du hørte deg på streamen forrige lørdag, og du ikke kunne være med, ok? Ja, egentlig. Og så satt jeg der og bare ikke gjorde det bra i hele tatt familie. Åh! Da må jeg bare få litt avstand her, da. Der, ja. Og så bare flyg alle sammen til pokker. Jeg må rydde veien, liksom du... Ja. Og så har vi én jævel igjen. Det går an å få kjøpt alien-egg. What? Sånn, du har en sånn vanlig eggkartong, og så står det alien på den, og så åpner du, så er det sånne små alien-egg. Hvor tre er åpnet, og tre er lukket. That's... Det skal jeg faen meg ha hatt som påskepynt, ass. Alien-egg. Vent, nå skal vi jo faktisk inn i skipet, men hvor er inngangen? Opp til venstre, så vi tar opp igjen plass, sikkert. Fy faen, hvor lite ammo jeg har! Jesus fuck! Reload? Eller tenker du totalt lite ammo? Rasmus, snu deg. Jeg vil ha kroppskontakt med Jesus. Rasmus, snu deg. Snu deg, Rasmus! Rasmus! Snu deg. He is invisible. Åh! Skal jeg slå deg i ryggen her nå, kanskje? Ingisible. Ok, good friend stabs you in the front. Husk på det. Det er sånn bare man må snu meg, da. Ja, ikke sant? Kan ikke se meg, lal. I knew this game. Good friend stabs you in the front. Åh, shit. Jeg bare går ned derifra. La meg bare si at jeg aksepterer det. Faen, jeg har tomt rammo. Jeg har tomt rammo. Du har tomt rammo. Keep rykking back. Thank you. Eller, jeg vet ikke. Det kan ikke skje om jeg skyter på deg eller ikke, når jeg ikke har... Nå er du usynlig. Well, nå er jeg ikke usynlig lenger, og du skyter på meg. Har jeg funnet, da. Det er sånn serial murder excuse. Står jo med pistolen i panna mot noen, og så bare sier, ja, men altså, om jeg skyter noen, så kan jo ikke det være min feil, sånn, jeg ser deg jo ikke. Jeg ser deg ikke. For dårlig, Rasmus. Hæ? Hæ? Det er for dårlig, Rasmus. Hva da? Det må jo skje igjen. Jeg sa det var en serial murderer excuse. Oh fuck. Oh fuck, jeg har jo ikke noe ammo igjen i det hele tatt. Are you ready for when the big boy comes? Ja, big boy, come now. Shit, fucking, gå bort, møkkaskip. Big boy. Hva skjer med månen? Er det ikke en sånn hakkatt? Åja, det er noe i veien, ja. Det er det massive skipet her. Det var et skip i veien. Det viste seg ikke når det bare var... Åh, så begynner dem å komme. I'm gonna put some pepper on your body. Pepper? I'm gonna put pepper on your body. Salt and pepper. Salt and pepper. Like a pepper cheese. My goat is very good goat. It gives very good milk for me. I'm gonna put some pee-pee on your body, body. Jeg må ha et nytt våpen. Her er jeg sug. Sånn. There's a couple of shit stains behind your ass. Men hvor gjorde han våpenet sitt? Faen, er våpenet hans! Han tok det med Beyond the Grave. Der vet du. Og der var det. Oi! Fancy pigs. Sparky motherfucker. Ok, nei, jeg gidder til jeg bare går inn og... Nei vel, der kom det flere. Du kan ikke gå inn henne. Just går det an til å zoome med de baljegreiene? Du kan prøve. Det ser bra ut, ass.
Nå driver vi oss og skyter meg også. Ja, men altså, jeg prøver å unngå det da. Så hvis vi går inn i skuddene, så kan rett og slett ikke jeg klandres. Jeg har en skjold med. Shield Maiden, motherfucker. Wow, der ser man enda flere kukker. Er de svære jævla her nå? Nei. Nei. Da tror jeg vi må gå bort til portalen først. Så vidt jeg husker. Faen, så du skulle skyte meg da? You're talking about me, my boy? Jeg snakker om deg, store gutt. Am! Ja, jeg tok dem med meg. Respawn, ikke du? Nei, teammate in combat. Ok. Åh, herregud! Det var ikke bra. Hørte den lyden han laget, og bare sånn... Akkurat den lyden han laget. Det likte du så godt. Det bare, åh, faen, Rasmus. Hva, startet vi feil vei? Ja. Hva er det for noe spill? Et av de bedre. Vent, ikke skyt. Sånn. Oh. Må ta ut så mange som mulig her nå. Mens jeg fortsatt er usynlig. Jeg fant ut en ting om den der to rare streamene, Rasmus. Ja. Yeah. Den der F-Zero-greia på 5 minutter. Ok. Den har 2 sekunder ekstra i starten. Jeg skjønner ikke hvorfor. Men den andre på 30 er alt sammen da. Bare minus de 2 sekunderne i en annen grunn. Hva er det? Hvorfor? Nei, jeg skjønner ikke. Det er... Ja. Fordi du har en slags litt noen gang. Når jeg ser på den korte, så starter du øverst i menyen, mens på den lange, så har du scrollet ned 2 options, kan du si. Mm. Det er ikke noe mer enn det, liksom. Så det er vel bare en feil. Det er noen jævla som kommer borte. Venstre. Du ser på den som kommer til å skje på deg, mens da. Ja, men du har en jævla som prøver også å drepe deg, bak deg. Det er jo lite kult, da. Slutt å skyte på meg. Stop trying to kill me. Hvor mange folk har vi nå, Ylva? Kan ikke skjønne at det er mer enn 0. Wow, faen! Faen, så skrut du meg! Gjør du det? Ja. Saker. Hva skjer på det? Helvete, mann. Jeg lurer på om det var noe som skjedde. Ikke hoppe ut for hjemme, da. Ikke så veldig viktig det som skjer. Ja, sant det. Det var en idé. Gud. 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 Det går, det! God, no. Hey, I'm back, bitches. Jeg er tilbake, bitches. Den kommer til å våpne hans. Ok. You are making me look bad. This is supposed to be my moment. Well, jeg tror du gjorde en god nok jobb med det selv. Men jeg skal gjerne ta æren for det. Jeg tror jeg bare... Er du med på at dette er en strategisk death snart, eller? Sånn at jeg får tilbake litt liv. Jeg vet ikke hvor jeg finner helst din, Eidner. Du gjør ikke det. Du må bare vente til vi... Prøv å vente så lenge som mulig. Der, vet du. Faen, da. Åh! Den var close. Vent, er jeg empty nå? Big boy time. Nå tror jeg det er big boy time. Ja. Oi, de snurret til og med! Tok en liten grøp på veien her, jo.
Jeg prøver å komme til en tør ute. Faen. Det var jo. Ja. Det er ikke bra. Nei, jeg er faktisk ikke det. Det er en jævlig oppe der. Jeg ser fast han her, eller? Ja. Nice. Skal jeg ta han der, eller skal vi gange opp på han? Jeg sliter litt med bakken, jeg. Åh, han døver han. Våkne opp litt, Rasmus. Ok. Hæ? Du må se så avslappet ut, så du nesten somner i sofaen din. Det er farfor at jeg gjør det snart, da. Ja. Legit. Ja, jeg synes jeg er så kjedelig, det. Neida. Jeg blir bare mobbe her litt, Åge. Jeg vet det. Godt vel. Ja. Hei, du har mobba oss for Zelda hele dag, så... Nei, jeg har ikke mobba dere. Nei. Jeg ville sagt at det er teit eller noe sånt. Det eneste jeg har sagt er at jeg... Åge, hvor er gud han? Forstår det ikke. Ja, ja, ok. Så hadde jeg sagt at jeg bare, åh, fy faen, så jævlig sugen spill, fy faen, hater at vi sitter og spiller her nå, blablabla. Nei, jeg hadde sagt det. Åge, du følger jo ikke med. Jo, men det er fordi vi spiller Zelda. Ja, ikke der må jeg henge med på det her. Fuck det. Men jeg prøver hvertfall da. Hæ? Jeg prøver hvertfall da. Ja, jeg gjør det da. Ja, ja. Skal vi ta en strategic death her nå? Nei. Jo, du trenger en. Nå er det ikke noe vits når vi går slutten, helt da. Nei, det er ikke det. Vi fortsetter etterpå her nå. Kom hit! Nei, det tar vi. Faen! Ok. Into the belly of the... Hva er det som har blitt da? Cack the mic. Cack the mic, Mac. Cack the cock, make it come. Mic the Mac, cack. Jo, du trengte en strategic... Superpenis. Her er jo healing items da. Åh, hvor enda? Akkurat. Det er akkurat det, det er ikke. Jo, her ja! Åh, nice! Neida. Da fikk jeg usynlighet. Usynlighet er sånn pick-up items her, ikke? Faen da! Ja, sant det. Er det ikke enda en blå enda? Jeg mener å huske det, altså. Jeg har null granater. No need. And no support. Rasmus, it's you alone. All I need. All I need is love. Åh, er den svære? Ja. Det var det. Ah, det er liksom lite man kan gjøre med ham, da. Den springer. Get wrecked. Den springer fortere enn jeg har gitt ham med. Jeg er usynlig, men jeg driter noe i strategien som det medfører. Jeg roper lær, da. Åh, yes. De tåler ikke så mye da, det er noe bra. What the fuck? Den der da? Ups. Åh, der var jeg tom fremme, kult. Åh, faen! Hvor er han? Åh! Tror jeg. Høyre, der. Bare wrecker jeg dere motherfuckersen der, så jeg kan komme tilbake. Der ja! Nice. Nå vet du, ut på tur. Oi, det funket ikke. Åh! Helvete da! Det er en ny sånn usynlig jævel her. Åh, der var han. Den er stygg, ass. Dere sug, ass. Fy faen, dere revva. Tettig, ass. Kommer den litt uventet her, ass? Faen. Nei, egentlig ikke. Nå er det jo ikke det, faen. Dere må ta dere sammen, ass. Men dere fiendene der er litt irriterende å bli anklaget for å suge mot, siden de er bare dick.
De er dick. Ja, men da må være dick tilbake. Ja, ja. De har en større dick. Og... ja, men du skal være rett og slett en tisskall mot dem. Har du blitt rar, Peter? Jeg liker det. Du kan bare snike deg opp foran meg, sånn som dere der. Jeg var så klar til å slå deg her, Anna. Ja, klar. Hva er det? Har du en usynlig kompis? Nei. Du vet at det er ganske 10 år. Fuck! Og gøy, de du har usynlige venner. Det er ganske barnslig å ha sånt. Vet du hva? Jeg har en usynlig venn. Vet du hva han heter? Jesus. Oh. Oh. Self-diss by the religious man. Oh, yeah. Det er en... Ah! Faen. Det som er litt shit med ham er at hvis, når han dreper meg, så går han jo straight etter deg. Og vice versa. Så du, når jeg døver, så kan jeg liksom ikke bare be deg om å komme deg unna kampen, sånn at jeg kan respawne. Du kommer deg aldri unna han. For faen, ja. Måtte jo det, må jo puste med den. Må jo snakke med den. Må jo spise med den. Don't open your mouth. Jævlig sexy, Rasmus. Det er det jeg lever og ånder for. Ja, rapen, ja. Skal ikke bare bli en sånn rapartist, Rasmus. Du kan bli Norges første hvite raper. Det er så teit. Det er en ny en her. Å, oh, her er den. Å, oh, han tok det? Ja, det gjorde han. Hvor er han? Nei, det skjer han. Du var sånn det som vi må danse bak her, da. Jeg traff han mye, da. Men han usynlig gjør ikke han. Ja, han er den, jeg hører. Oi. Nei, bosh! Bitch, let right away. Hva i helvete? Helena var faktisk... Helena var legit vanskelig. Nei, den er legit cheap. Altså, den er jo ikke sug, vet du. Ja. Fy faen. Åh, bak her. Han kommer på ny plass hver gang. Ja. Faen. Nei, nå kan du to samtidig. Waaah! Har dere sånn der heat vision? Hey, I vision. I wish. Wow. Det var den most low effort joke ever. I vision. Nå er det bare én som gjør ikke én. Hva kan du tro? Tror du den var der? Der, ja. Kanskje? Oh, han er veldig nære, føler jeg. Der. Ja, han er rett foran. I got him. Oh, ja. Du kan faktisk se den på radaren. Ja, til den grad det hjelper. Nå skjønner flere her. Jeg blir forvirret over ditt eget våpen her, Rasmus. Jeg tror det er den duden som gjør. Ja, jeg gjorde det nå, jeg også. Nei, nå er en til her. Der, vet du. He's dead. Sånn, nå er det kun om å ikke fucke opp resten her, nå. Det er jo lett sagt enn gjort. Kanskje. Ja, skal du komme, eller? Sånn, ja. Litt gud. Tok du han, skjønner du? Ja. Good. Her kjenner flere. There were dudes in the hallway. They want to kill your ass. You gotta sell your ass for money. Sånn som du ser på skjermen min, du bare kommer inn til siden. Money to eat some crack. Money to eat some crack? Ja. For det er helt klart sånn du konsumerer crack. Du spiser... Jeg viser hvor mye peeling jeg har. Du spiser... Åh, oh, shit! Crack brownies. Snakker vi big boy? Crack brownies. Nei, bosh. Ja, indeed. Ass crack brownies. Crack ass brownies. Nei, nei. Okay. Hva så rolig? Jeg koser meg så forferdelig. Nei, jeg merker det. Fuck! Shit.
Area secure, yeah. How about that door? How about this one door? This one hurder. This one hurder. Ja. Ja, her vet du, er fin da. Ja, bare vent at jeg respawner. In the land of herders. In the land of herders, in the fires of Mount Her. Åh! Kom igjen, fort da, åpne døra. Nei, heldigvis så får du spawner nå. Yeah, I'm back. Spawning around at the speed of sound. Hæ? Det var en dismal dag, jeg kunne spawn around in the speed of sound. Nei, tok du alt stasjet mitt, du nå? Ja. Ååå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 å What's that locked door down there? The marines are waiting on the other side. The controls to open it must be somewhere in this room. Spray and pray. Hørte dere det nå? Spray and pray. Uh-oh. Nei, men så god faen akkurat nå, altså. Rasmus, spawner meg igjen. Spawn. Musikken var litt sånn... Ja, akkurat den var faktisk... Ikke bare litt sånn... Blip, blop, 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 blop. I am a robot. This is my human song. Like humans likes. With my human brain. Not like a soloid would. Har ikke skjedd når han spiller Stardew Valley, eller hva heter det? Ikke nå. Åh, ah, det er så best for den dagen som robotbonde, og så kaller han det Human Farm. Bare, I have a farm like humans do. Uh-oh. Wow. You got wrecked? Almost. Hvor er den egentlig? Er du fortsatt oppe her? Rett bak, foran. Ja. In front of your face. In the front of your face. In the face of your front. What? In the face of your front? Ja, selvfølgelig. Hva betyr det sånn i praksis? In the face of your front? Ja. Når du står foran min fremside. Fiende, det roper sånn her. Jeg har noen plan om å slå på deg. Jeg skal slå deg opp på nesetypen, så den blir rød og fyl. Hæ? Hva for noe? Nei, det er ikke noe spørsmål, Petter. Jeg skal gi deg en dask på morotypen min, så den blir rød. Dask på hvilken tips, sa du? Morotypen. Morotypen? Faen skjer meg at jeg bare plutselig mister alt liv som jeg har. Fordi at du suger! Du er kanskje litt for verst nå, Åge. Jeg føler at du kan bedre enn deg. Jeg kan faktisk det. Men igjen så har jeg det å respawne meg, så... Ja, yeah. Spawning around at the speed of sound, det var det jeg sa det, Åge. Ja. That's your style. Jeg har aldri snakket imot det. Du bare tanker forover og dør, og så får du Rasmus som står litt bakover til å spawne. Ja, men sånn, jeg har jo ikke en shit ammo i det hele tatt heller. Så jeg bare sånn, what? Jeg bare sånn, nei, hva vil du jeg skal gjøre da? Get good. Åh, get with it. Åh, get rekt, Åge. Get that grip. Du burde nesten hatt en cam på hva jeg gjorde der, Åge. Altså, du har blitt litt klam i hockey. Hæ? Du har blitt veldig klam i hockey av å se mine ufattelige skills. Jeg tror vi er på bærtur. Ja. For vi skal liksom andre veien her. Det lukter fare for deg. Au, hun begynte å stikke i armen av meg. Nå. Jeg tror det var... Jeg tror jeg fant hvor vi skulle henne. Det lukter sånn. Det ser sånn ut. Det er fare for deg. Det er store sannsynligheter for at du har rett. Rasmus, spawn me! Herregud, mann. Spawning around at the speed of sound. Jeg hopper ned. Nå ser jeg bare for meg, liksom. Åge på byen, og så ser han på andre siden av bordet, så sitter Rasmus, og så bare går han litt dit med en lapp. Og så står det, i stedet for call me, så står det spawn me.
hvordan gamers sjekker opp på byen. Spawn me. Spawn me. Plogs. Spawn me dot plogs. Ok, thanks, bye. Og Rasmus bare, av... Av... Ja, det blir mer enn au, faktisk. Vel, det er opp til tolkning. Opp for kunstner, tolkning? Kunstnerisk frihet, kaller jeg. Ja, opp for tolkning. Opp for idrett til tolkning. Ja. Nå er jeg over dere... Ja, dere så over, mann. Er det... Jeg liker ikke at den slo hans. Hæ? Jeg liker ikke at den slo hans, så jeg må lure på om det går bra med deg samtidig, samme slenger. Men vi skal ned her, faktisk. Rasmus, du er på bærtur. Slå han og slå han, da. Skal jeg slå han, da? Det er sånn der nervøs latter du har hørt om det. Nei. Sånn der nervøs, sånn... går det bra med deg? Jeg ser det, tenker jeg. Rasmus, kan ikke jeg bare drepe deg på litt ammo, hæ? Nei. Eller, altså... Stack papers, du Rasmus. Du kan prøve, men jeg har store tvil på at du skjønte for det. Det var en challenge det der, ok? Jeg tror Rasmus challenge det til å prøve. Og så er det ikke noe ammo på den her, eller? Det er ikke noe ammo i det hele tatt. Da fuck. Du må jo spille litt mer strategisk. Du må jo bare get good, ok? Get good! Det er jo eneste løsning, da. Get good at the pew pew gun game! Get good at the pew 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 pew. Åh, yes! I has ammo! Sure! Hvem er det som skyter på meg? Den var jo tom for å komme på. Nei, jeg bomma. Jeg bomma på den nå. Jeg er flink. Hæ? Streamer dere enda? Hva spiller dere? Hallo? Nei, vi spiller jo Halo, da. Hallo? Hvem spør? Tristan Elisabeth. Ok. Ja. Nei, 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 nå dør jeg. Ok, er du død? Ja. Ja. Ja, så må vi si frem sånt. Ja, vi river ned headsetet, Peter. Vent, her er, det var jo nå vi var på bærtur. Ja, det hadde kanskje vært en ting. Skifte snus først. Changing out the snus in your mouth. Changing snus snuff, at the speed of sound. Snuf, snuf. Snuf, snuf. Snuf, snuf, snuf. You want to play snuf, snuf? Nei, så langt tilbake. Ja. Moro. For jævlig festlig. Ja. Fun, fun. Åh, nei. Stopp. Åh, oh, wow. What? Get good! Better get better! Åh, hele den her vil jeg ha! Yeah, bitches! Au! Oh. Det... Ja... Åh... Oh. Jeg går på en suicide run. Ok, kos deg. Skal jeg bare bli oppa her, eller? Det anbefaler jeg, sånn har jeg til min liv. Jeg tror kanskje det var jeg som drepte alder. Nei, men det setter jeg pris på, vet du. Faen også. Det var ikke meningen. God damn. God damn. Shit, det har vært skikkelig ass. Men sånn går det når du prater en hel dag. Ja. Og ikke leve på annet enn snus og kaffe. Hva sier dere til at vi runder av det neste... Sure. ...punkt hvor det passer seg? Vent, sure. Må ikke dere dra så snart også? Jo. Det er jo det jeg tenker. Hva er klokka nå, egentlig? Den er 8:50. Åh. Oh. Nei, vi skal bare over her. Hit over. Men det greia her er vel at vi kommer til Captain Keys, og så må vi ut igjen, vet du? Ja. Ja. Vent, det var feil vei. Unnskyld. It was a wrong way. Jeg tilgiver deg for dine koordineringsproblemer. Jeg trenger gunnerne hans. Wow, det er så desorienterende. Mm. Der, vet du.
Ja, det var jo kjempesmart, Åge, aggro den andre siden først før dere er ferdige med her enn her. Ja, det var bra, Åge. Du er så flink, Åge. Ja, noen ganger så overrasket jeg meg selv. Mm. Åh, fy faen! Fy faen! Det er jævla nidlere han, ass. De er farlige. Æsj! Er du? Motatt. I will fix it. Og der stjer du alle ammoen. Jeg kan ikke tenke på sånt. Men det er sånne ting du må tenke på. Jeg kan ikke tenke på sånt. Du må tenke på sånt. Jo, Rasmus, gjør som han vil. Rasmus, du må tenke på sånt. Jeg kan ikke vite hvor du dør. Jo! I will mark this spot. With my marker. The mark of death. Der, ja. Vent, er folk bak oss her nå? Nei. Jeg bare går og sanker litt ammo til den her. Det ser ut som at vi er nødt til å opp her nå. Vent da, her borte var en jøk som døddes da. Her, vet du. Yes! Jøk i verdensrommet? En space-jøk. Hva er jøk på engelsk? Slå det opp! Jeg gjør det. Du har krafta til internett til å hjelpe deg. Føler jeg har det på tunga av. Ja, men da tar vi første mann da, mellom Rasmus og Google. Eller... Bevis at du er bedre enn Google, Rasmus. I'm not. Bevis at du er bedre enn Google. Hvem faen er det som driver å skyte meg nå? Work, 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 work. Hva? Jeg må bare fortsette å bevege oss, ass. Shit. Hvis man står i ro her, så... Cuckoo? Cuckoo? Er det jøk på engelsk? Really? Huh. Jeg sa det i sted, men jeg avkreftet det når jeg sa det. Men det er kekko. Æsj! Ja, det skjedde det. Men det er merkelig at det ikke skjedde før. At jeg dødde? Nei, at jeg kastet en granat på det. Bak deg! Bak deg! Oi! Jesus fucking Christ! Det heter bare Common Cuckoo, ja. Waste all the grenades. Det her ser ut som det går så bra. Nei, du må hoppe til siden. Så ja, en space cuckoo. Du er nødt til å gå bak ryggen på han. Ok. Ja. Bare roende med en tekst. I just wanna go behind your back. Her kommer de. I wanna steal all your money. Åh, vent! Faen her. And everything you had to a valuable price. You what, mate? Vent, er det tre? Ja. Brygge. Det var ikke tre, da. Der, nå er en med i alle fall. Jeg holder unna meg når du skal sprenges. Don't go all Qaeda on my ass. Det er bare en igjen her nå. Survive! Nei, shit. Survival of the fittest. Hubla, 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 hubla. Sånn. Nå antar jeg at vi skal få muligheten til å gå et sted. Vent. Det er ikke noe som står i veien for en overgående Rasmussen, nemlig. Sånn er det, nemlig. Ikke noe som står i veien. Bortsett fra stengte døra. Her! Everyone! Oh! There! Boom! I will stop them with all my might! Oi! Don't you fucking... Nei, Rasmus, kom og plukke opp stuffet ditt. Hadde jeg stuff? Ja, du hadde stuff. Du hadde litt ammo og litt sånn der. Åh, du plukket allerede opp. Nei, jeg skal ikke blame meg for sånne ting, men... Det der var jo for så vidt bare hilarious. Oi! Han er bare vanlig usynlig. Her, bakke. Her! Fuck! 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 Sånn. Helvete, det er en til! Hva er det? Where is I? Hva er det? Burp, burp!
For styr. Mm-hmm. That crazy Come shit. On. Come on. Come on. Come on. Granat. Enda en granat. Fordi jeg liker jeg ikke. Åh, fuck! Det som er så artig med granater, man skaper jo kjedereaksjoner. Hold kjeft. Jeg tenkte faktisk akkurat det samme, jeg bare sånn, åh, slutt å bråk. Men hva er det som skjer nå? Skal vi ikke aktivere den her da, er ikke det som er greia? Nei, det er noe vi skal vite, tror jeg. Ah! Get rekt! Noen lever på kanten, sånn. Og noen dør på kanten. Hva er det for noe? Pew-pew! Pew-pew! Pew-pew, motherfuckers. Jeg har blitt så gruelig svett i løpet av denne dagen her. Ja, jo. Nesten så har jeg lyst til å... Æsj! Slik meg ned i armene. Nei, ta en dusj. Ta en dusj før jeg går ut etter nå. Ikke ta støffet mitt. Gjorde jeg det? Ja. Oi, fuck. No, sir, you're not far enough down the hallway yet. Ah! Don't. Don't. I had mercy when you did the same. Og hvis noen lurer på hva vi flirte av deg, så var det fordi vi hørte våre seger i feedbacken. Ja, headsetet her. Ja, de må skru det ned hele tiden, men dere snakker bare høyere og høyere. Nå er det nesten ikke noe lyd igjen i headsetet. Så hvis vi hører meg fra dem nå, så da blir jeg sint. Granat. Takk. Vent, jeg skal bare ta tilbake det som er mitt. Oh, wow. Uff, den verste fyren, ass. Den er fortsatt støft der også. Det var det. Men det er sånn, jeg hadde ærlig talt kult, og så bare tar du absolutt alt. Så synd, da. Som vi har jo ikke nok skudd i det spillet her, da. Nei, du har jo ikke det. Åge sliter jo med skudd, mens Rasmus bare koser seg med det. Åh, herre driten her, jeg tror vi skal opp hit, der døra er... Åh, det er liv bak her! Sånn. Ja. Å, her vet du. Ta oss og prøv å slå ned så mange som mulig først. Å, fy faen! En i gull! Med sverd! Fuck! Nei, det er jo... Rasmus, ta en sverdjævelen. Han som står bak der, hvis du får det til getrekt. Det blir noe problem. Ja. Jeg tror ikke det er noe så jævlig bra. Det var forresten feil jævel. Åh, oh, jeg klarte meg faktisk. Han der! Ha! Ah! Klarte meg ikke. Ha ha ha! Men vet du da, hvor var det da? Men det er noe vi finner det. Nå burde det bli. Ja. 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 Ikke gå gjennom enda da. Shit. Skal vi gå og slå på... Åh, oh, shit, jeg så. Slå på ring. Ja, det stemmer. Det er den gulljævelen jeg er oppi der, vet du. Jeg er død. Åh! Tar deg med meg. Sånn. En gang til! Once again. Ta så bare perl med en plasmagranat. Han står oppi i midten der. Er han? Ja. Tror jeg bommet da. Ja. Vel, det finner vi snart ut av. Ser det som at du kanskje klarte det? Eller kanskje ikke. Wow, du sovlevde deg så fucking lenge. Ah! Nei, jeg tror vi bare gjør det her litt forsiktigere. Ja, som jeg prøver å ikke gå ut her nå, mens det her henter meg liv. Kan jeg agre ham, eller? Nei. Ok, jeg går og kaster en granat på han, og så rykker jeg tilbake. Men du bommer jo.
Det gjorde jeg. Derfor har jeg flere som man kan kaste andre plasser enn der han står. Det var shit. Jugum dead. Faen! Hvis den ikke død av dere der. Det gjorde den. Det var bare om å ikke dø med resten her nå. That was a good lob. Oh. What the fuck? Åh, faen, de flyger. Det bryr deg vinger, vet du. Det er flere folk her. Takk for at du kastet granaten akkurat der, skjønt. Hva? Det var ikke min. Nei, vent. Jeg tror at veldig mye av årsaken til hvorfor vi dør er for at vi faktisk driver og skyter på hverandre hele fuckings tida. Mm. Vanskelig å gjøre da. Jeg har ikke sagt noe på det. Nei, det har ikke ment som et angrep eller det var bare en statement. Jo, ja, jeg skjønner jo det. Men... altså, hvis du går foran meg, så må jo du drive og gå frem og tilbake, liksom. Ja, ikke sant, da må jo det, for å unngå å bli skutt. Og så er det sånn, nei, nå sikter jeg på han, da må jeg gjøre sånn akkurat når du går sånn. Mm. Her, vet du. Men det er... point om å fengsle inn døde folk. Ah, sant det. There must be multiple holding cells. No, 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 no. Nei, jeg skal ikke gjøre det. Der. Shit, hva er det? Det var vel bare det at den ikke var her, da. Shit. Skal vi gå videre, da? Ja, ja. Nei, det ser ikke sånn ut, altså. Hemme! Jeg mener, husk at hun nettopp sa there must be multiple holding cells, da. Ja, ja, men... hvor vi skal hen, da? Jeg prøver å gå videre. Det er fiende her igjen, altså. Åja, ok. Ja, men da, altså. Det er ikke noe tom, faktisk. Nei, hvis det er fiende der, så er det den veien vi skal gå. Jeg skulle mene. Det er en sånn fin regel med Halo, egentlig. Det er plass til å spille, egentlig, da. Yeah. Her, vet du. Det her, vet du. Follow the trailer. Jeg visste at det var sånne usynlige jævla. Granat. Det var ikke jeg som kastet den. En sånn jøk med sverd. Jeg har åpnet dem. The brightness. Jeg kan si U2, sånn som i Master Chief og Cortana. Men siden, ja. Siden vi er to, ja. Så går det litt under radaren. At de ikke mener det. Hallo. Hallo. Stian Larsen skriver hallo. Hei, Stian. The joke is old. Skal man ta og komme seg ut også først, før man avslutter, eller? Skal man bare ture? Jeg får være opp til dere, ass. Det kommer på hvor lang tid det tar. Jeg vet ikke. Vi har tippet et kvarter eller en halvtime. Kanskje vi bare skal runde av snart? Bør kanskje bli, da.
Begynner å bli sent. Begynner faktisk å bli relativt sent her nå. Vi har jo holdt på siden klokka ett. Ja. 8 timer livestream. Shit. Ja, jeg var jo oppgitt litt etter 12. Mm. Fikk en random melding av Paul. Står på jobb, skjer ikke så mye. En som må holde, hjelp. En som må holde. Skal jeg encourage den til det da? Skal jeg liksom si at det her går bra, eller at den kjenner seg? Åh, her er titan, her er så bra. Shut up and get behind me, sir. Så, press start. Får jeg bare save og quit, I guess. Ser sånn ut. Åh, jeg lukter delicious. Jeg skal faktisk ta en dusj.